Ok, Tina virker som Tines boss ass bitch i sangen her. Herregud, this is amazing. Baby, I'm gone. Know that I want. Ok, Tina, da er det min tur. Nå skal jeg høre på sangen din, og jeg gleder meg. Jeg har ikke hørt på den enda, så nå har jeg høye forventninger, altså. Ok, så Tina har nettopp kommet med en ny sang på Spotify, og jeg skal høre på den første gang. I'm so excited. Ok, let's do this. Og nå skal jeg reagere til Tina sin nye sang, I Don't Care, eller Mondela sin nye sang på første gang. Og ja, jeg sitter her i fysjen, men who cares? Da skal vi høre den her. Okay, I don't care. Here we go. Okay, already. Okay, let's get started. Okay. Ok, jeg får sånn Astrid S. Wise. Oh my god, jeg elsker stemmen til Tina, herregud. Veldig kul beat. Ok, jeg liker sangen her allerede, jeg kan forske. Jeg synes den var kul, Tina. Dette her kommer til å bli forsangen. Dans til den her på fors. Ok, Tina virker som Tines boss ass bitch i sangen her. Herregud, this is amazing. I don't care. Ok, jeg elsker å droppe på den. Herregud, ok. Bare det der får meg til å adden i lista. Ok. Altså, du vet sangen er bra når du allerede liksom føler teksten, skulle du si. Når du allerede kan teksten, og du har hørt midt i sangen liksom første gang du hører den. Herregud, den var faktisk dritbra, og jeg får så skikkelig sånn boss-ass-girl-vibes. You are so good, Tina! Oh, this please, I love you, oh my god! Woo! Oh! I don't care!
dritbra! Oh my god, grattis, Tina! Å, herregud, det var dritbra! Å, du er så flink! Jeg blir så stolt! Herregud! Altså, jeg vet hva som kommer til å være på repeat fra meg nå, så... Herregud, dritbra jobba! Jeg klarer ikke å formulere meg, så sangen var dritbra. Oh my god, I'm shook. Altså, jeg er skikkelig... Altså, sånn, jeg vet jo talentfull, men jeg ble sånn, wow! Altså... I don't have any words. Altså, det var perfekt. I don't care. Woo! Ok. Jeg likte helt klart best starten, og så refrenget hvis jeg... Riktig når det kommer til refrenget, hvis jeg tenker riktig nå. Og den der roligere delen på slutten. Det var en veldig fengende sang. Og jeg hadde liksom... Boys be boys, they be better. Kanskje fått meg en ny favoritt. Det var veldig bra, Tina. Stolt av deg. Det var veldig kul beat, altså. Det var det. Som gjorde at sangen ble enda mer sånn. Tror jeg skal da spille den en gang til nå, ja. Så... Snakkes! Herregud, Tina, jeg digget beaten på den. Jeg synes kanskje det er en av de sangene du har med fetest beat til nå. I don't care. Det var dritbra. Herregud, seriøst. Ok, top notch. Den er da i faves. Herregud. Tusen takk til YouTuberne som var med i denne videoen. Det var så rørende å se på, og det bare varmet hjertet mitt. Så tusen takk til Markus, Ole Johannes, Nelly, Emma, Trine og Johanne. Det betyr veldig, veldig mye for meg at dere ville delta i denne videoen og høre på låten. Og liksom, ja. Og by the way, Emma, du er ikke den eneste som står i pyjamas akkurat nå. Donut bukser. Oh yes. Så tusen takk til dere som så på denne videoen og som har streamet låten. Det betyr så mye for meg. Det er så gøy at dette er den tredje låten som har blitt sluppet. Altså, what the evil? Ting bare går så fort, og jeg vet ikke, det er veldig gøy. Jeg legger til link til alle YouTube-kanalene i infoboksen. Der vil også være linker til låten på Spotify og iTunes. Og den er også ute på Apple Music og så videre. Den skal egentlig være overalt hvor du kan finne musikk, I believe. Yes. Og den kommer også snart ut på YouTube. Kanskje den allerede har kommet ut når du ser denne videoen. Kommer an på når du ser denne videoen. Ja. Tusen takk igjen, og jeg håper virkelig dere liker låten. Og at den gir deg lyst til å danse, og jeg bare, jeg er så gira. Ok, vi snakkes i neste video. Ha det bra!